Bløtbunnfjæret er også et viktig sted for å finne mat for mange fugler. Her finnes det mye børstemarker, skjell, fisk og krepsdyr. Her er den spesielle anda gravand. Den holder seg langs kysten hele året. Du ser den særlig ved Fjæresjø, hvor den går og leter hovedsakelig etter ulike små dyr. Her ser du en and hvor stjerten er over vannflaten når den svømmer. Den hører da til gruppen gressender. Den har spesiell lang stjert og har fått navnet stjertand. Den holder seg mest til innsjøer i innlandet, men i vinterhalvåret kan du se den langs kysten. Brunakke er en annen gressand. Vår vanligste and er stokkand. Det er en gressand. Gressendene spiser hovedsakelig planter. De dykker sjelden. Vanligvis bøyer de bare hodet ned i vannet når de skal hente planter. Stokkandene finnes over hele landet, ja faktisk over store deler av hele verden. Den er normalt lite redd og har mange steder vendt seg til å få mat av mennesker. Her ser vi en annen som bøyer hodet ned etter planter. Det er sangsvanen. Det er vanligvis en sky fugl som hekker i Nord-Norge, men kan ses i kyststrøk i vinterhalvåret. Og i de senere årene har noen av de begynt å hekke i Sør-Norge. Grågåser finnes langs kysten av mesteparten av landet vårt. Tidligere er det blitt importert fugler til Europa fra andre verdensdeler. Det gjelder blant annet kanadagås. Og knoppsvane. Disse har økt i antall i Europa og Norge. Knoppsvanen er lite redd, og du kan lett få nærkontakt med dem. Men særlig i hekketiden kan de være aggressive og gå til angrep på mennesker hvis du nærmer deg reiret. Ungene er grålige. Her finner de mat i fjæresonen, hvor de kan spise alger, men også små dyr. De har svømmehud mellom tærne og svømmer derfor ganske fort, selv om de er store. Kjæl hører til vadefuglene. Vadefuglene har relativt lange bein og ofte også nokså langt nebb. De har ikke svømmehud mellom tærne, så det er få arter som svømmer. De går ofte i fjæra på lavvann og leter etter mat som vanligvis er små dyr av ulike slag. Også små, mer typiske landfugler kan noen ganger finne mat i fjæra, som for eksempel insekter eller krepsdyr. Her er en linerle. Den finnes omtrent over hele landet vårt i sommerhalvåret.